Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Naboserien. God dag. Hallo. Hallo. Fy flate, det bare flaks at Eon Frank står her nå, altså. Ja. Ja, ja, men holdt jo på å misse toget med da. Åh, såpass. Ja, men sprang så du skulle være sist i verden. Åh. Så, ja, nei, det var greit å komme seg på ny plass. Ja, det får en ski. Så, bilen har kommet da, folkens. Du får en regning du da, Roger. Nei. Jo. Nei. Jo, hukser ikke du hva du gjorde med bilen? Åh, filler. Ja. Du, totalraka den var du, ja. Ja, det vart kanskje litt. Så han gikk fra å være svart til å bli rau? Synes den var fin, jeg. Mhm. Det synes jeg også. Mye, mye finere. Ja. Og så har han Frank fått med sin Brutus, da. Det har han ikke, ja. Tok han motorslaget, ja. Ja. Det litt tidlig, det. Ja. Jeg vurderte litt rann å klippe håret ditt, da. Du? Hallo! Skal jeg kutte ta den her skjermen på kapsen din? Klarer ikke ta meg, klarer ikke ta meg. jeg bare sier fra, hvis at det litt slik, jeg vet ikke, jeg har ikke hørt dette her enda, men hvis det litt rann ekko på episoden i dag, så skal det rette seg. Men vi har bare hatt noen småproblemer, så hvis de kan høre noe, så ikke ta de kan nært av det nå, men det blir bedre. Jeg lurer på deg da, karer, skal vi ta oss og fyre i gang og reise i stedet for å stå her og blomstre? Ja, det tror jeg. Skal jeg kjøre bil, hva er det slik? Ja. Jeg tenkte som så at man kan jo ta oss og havne opp til en godeste Frank først, så han kan jo få lede an han da, hvis han vil. Ja. Egentlig aldri tenkt over hvor mye bilen våre bråker. Nei. Men denne her bråker noe inn i, ja. Er det da jeg skal kjøre? Jeg kjører slik i dag. Nei, men i alle land og rike skjedde der. Litt i det? Setter meg fast i vegen, ja. Åh, det bråker under den elva, da. Nei! Har du fått en ny jobb, Roger? Nei! Oi! Var det så opphengt innen sirkuset at, ja, jeg følte ikke med at jeg kjørte til veggene. Men jeg regner med at alle sammen tenker da at, her kjenner jeg meg jo at. Og det er helt rett ikke det. Nå er vi på Bjørn Holm. Tenk på det, dette her er et nostalgimap det. Her har det vært serier før, det har vært streams før. Og det er generelt sett et fantastisk, nei men i alle land og rike, bra map. Jeg fant ut hvorfor bilen min stoppet, ja. Og jeg som slapp gasen. Ja, nettopp. Ja, nei så, virkelig bra map. Vi gleder oss til å spille her. Gården vår som jeg har jo fått, ja, den er vært brukt litt tid på. Så jeg håper vi kan kjente å drive oss like gutt her. Hva skjedde der? Han kjører til vegen! Hjør! Hvor er alle land? Hæ? Frank er litt rødt i dag, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Han har nok ikke søvet, han. Nei, det her tror jeg nok ikke. Her er felleskjøpet. Det er så her, du. Ja, nå skal ikke jeg drive og se på alt mulig tull. Nei. Vi må få gjort noe med denne motorbremsen vår, for den var litt overivrig. Ja, den var vel hakket overivrig. Åh.
så her er det til skogs. Får man se om han havner den da. Du, det sto fareskilt elg der da. Her er det noen greier, og her er det vel togstasjon her, ja. Stemmer det? Satt og så på togstasjonen i da. Det gjorde du. Å, fy plate. Så her, ja. Her havner vi hos en Mr. Frankie Boy. Han har slikt togvokter, ser jeg. Det er han. Så, boing, boing, boing. Der jeg steller her, så står vi ikke i vegen for. Nå går jeg ut og ser litt. Hjelp! Sånn, ja. Sånn! Her med mute avtalekoppen, ja. Ja, du har det da, du. Her ja, er det Q-fjøs. Som sagt, jeg vet at dette her begynner å bli gammelt nytt, men vi liker jo å holde det litt sånn, ja, så gutt norsk, så det går an til å få det da. Og dette er noe vi er kjent med. Jeg vet det har kommet mange andre nye fjøs i den der pakka Building of Norway. Men vi spiller inn mandag den 12. september 2022, så det er fortsatt slik at du ikke kan gå inn, og du ser ikke dyr. Jeg vil gjerne se dyra, og jeg vil kunne gå inn. Her har han litt utstyr, ja. Jeg var litt fascinert av denne her klypa, sier han. Ja, den har vi hatt før med. Ja. Jeg glemte skua. Jeg glemte skua. Og så har han femt. Håhå. Dette er en 7-16. Åh. Står med bakrute oppe, har sikkert vært fugledrit i denne. Ja, lastebilen har seg med, og så Frankenstein, det har vi jo dekket før. Og så jeg det. Jeg bare er litt frekk i dag, Frank. Jeg så da at det gikk en veg ned her, så jeg leder han. Boing! Må få opp litt i dag. Så her ja, her er det skur. Ja, så her ja. Har du noe i ditt skur, Frank? Nei. Han ristet på hugget. Han nytte. Har du mer du vil vise frem, du får lede han du egentlig, for det er bedre at du viser at i stedet for at jeg skal drive. Se der, driver han og lager kurv, vet du, inni der. Det er sikkert slik kurveturke. Ja, ja. Kvarteton, der er den. Det gikk en veg ned her også, ja. Ja, så her. Her er bare skur. Her begynner vi å se litt utstyr. Så her, han er klar for såsesong. Så her, du. Det er bra. Han har det meste parten til denne serien. Til den trengs serien. Ja. Og så er det en Junkari henger. Han har bestilt seg henger og greier, han da. Ja, ja. Henger må han ha. Og Jogo, er det ikke store klarninger med Carmen og skjermatten? Nei. Nice. Kult. Husa, Frank. Her er du deg. Eller bor du i den kurvturka di? Bare for å springe etter den. Det er første episode, så vi må holde litt fart i businessen. Vi skal kjøre. Da skulle vi uttatt å kjøre, da skal du rygge. Hopp inn, Mr. Fjert. Sånn. Eller... Hello. Det lukter fortsatt av den fisen du slapp i dag, altså. Nei. Jo. Nei da, det var du, altså. For det... Du driver og drikker så mye kaffe om morgenen at du blir så ugrei i magen. Må jo ha i gang magen. Ja, det er tydelig, altså. Lol. Skal vi oppåt over, ja? Nei, over veien. Over veien, skutt. Jeg bare gjør det sånn her.
Blir nervøs, ja. Så her du. Se på den. Det var et nice lite hus. Ja. Så her har man skaffet seg vinterved, han da. Han da fikser seg vinterved, han da. Sikre han da. Ja, jeg bare tek meg en tur inn i. Her. Støvsuger han kjøft seg. Oi, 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 så her du. Kan du kokkulere? Han har ikke tatt oppvasken. Apropos denne støvsugeren, det, han har ikke kjøft den. Å nei. Nei, han fikk våres. Aha, har du gitt bort støvsugeren? Ja. Skal du slutte å støvsuge du da? Ja, men da slipper jeg å støvsuge da, man. Tenk flate, du skal støvsuge med kjaften, du. Da skal du gå alt etter støv. Nei, jo, jo, det er jo. Du. Spise stogo. Nå har vi sitt råp på henne. Det har han. Pass det! Jeg lopper seg. Så her, ja. Nei, men i alle land og rike. Så her, ja. Nei, så her. Han skal begynne med YouTube-banen, da. Huet mitt. Tøft. Kan den sitte og et på bordet der? Er det bakt potet, eller er det kiwi? Bleh! Det er bakt potet. Mr. Potato. Oh yeah. Så her du. Nice. Ja. Han har sovesofa, han da. Det var fint hus. Ja, det var det. Sånn, da må slå på alle lysene dine med Frank. Varmepumpe har han da. Hjelp! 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 Nei, men, sånn, hjelp! Sånn, nå! Så har han kjøpt seg skinnjakke? Nei, det er regnfrakk. Regnfrakk, dette da. Tøft. Det er det jeg har sagt, at du er nødt om å få deg briller snart, du altså. Sånn. Sånn. Garasje er det her, da. Hva skjuler garasjen? Ingenting. Hey. Det er mye verdt å gjøre sånn, da. Verdt kjekt, da. Batterilader, og... Ja. Garasjekk, og... Så her. Utekranen har seg inne. Nei, nå får jeg slutte å drive og si sånne rare ting. Ja, men det var bra. Da har vi vel egentlig sett det som var avdeling Frank, tror jeg. Eller har du mer, Frank? Han rista på hugget, så da... Tenker du da at vi reiser til huset? Ja. Ja. For jeg og du leder vei denne gangen da, Roger. Vi får prøve på det da. Å oh, fy flate. Hvor kjøler de ut denne steinrøyse? Man. Hey. Må ikke være så redd. Jo, jeg blir, altså, jeg blir nervøs. Hey. Må bare passe på at han ikke blir liant av til støvet bak oss. Ja. Jeg husker ikke hvor fort den har lastebilen har spåret, men det må vel... Det butter vel ikke før 90? Nei, det gjør det nok ikke. Det er så farlig, vet du, for denne bilen her, hvis jeg slipper gasen litt for mye, så bråstopper den. Så denne her må en tur på verste, altså den der fordømmende eksosbremsen skal fjernes herifra til månen. Ja, du, det. Tror jeg like greit. Ja, jeg tror det er like greit med at jeg legger litt avstand, så heller han bare bremser opp og litt slik ellers. Jeg prøvde å se meg bakover, ser du? Ja, du der. Jeg tror jeg er på rett vei nå. Jeg mener å huske på prospektet at det var... Ja da, jeg kjenner meg at. Skal vi se. Skal vi inn her, vet du, Frank? Ja, du. Kjører du. Her er jordet vårt, faktisk, Roger. Å, oh, dæven. Her er det klart, her. Det er klart her, da. Bare å høste inn. Å, må du kjøre med. Oi, se her. Oi. Det der er slik der farlig norsk hengebru. Ja.
Og må ikke du være så hard på denne gassen. Her ser vi litt antydning, men vi skal ikke reise dit først. Ja, ja, Frank kan jo egentlig få kjøre lastebilen inn der da, så kommer gå han opp, så han slipper å dra med seg Brutus opp i gæren. Ja. Skal vi se. Se på det her, du. Dæven. Home sweet home. Roger. Her er huset vårt, og dette her synes jeg er fantastisk fint. Jeg må bare spørre, for det er du som har sti for alt, holdt jeg på å si. Men det er du som har sett alt, og vi har vi vunnet i lotto. Jeg fikk alt veldig bra for garn. Ja, du, det er... Så her, vi kan være sofistikert ut av kveldskebisten og spille litt sjakk. Bakevarer i bøtter og spann, så her med donuts. Og muffins og blåmuggost, så har jeg kjøpte det. Er ikke jeg snill? Jo. Og så har vi kjøkkendass. Med dusj. Med dusj og greier. Så den der er det ikke lov til å gjøre nummer to på. Vi vil spare oss for det nede her. Ja, vi skal gjøre det enda. Oppe. Her er arbeidsrommet ditt. Nei, nei. Her er arbeidsrommet mitt. Nei. Og så her, dette er kult. Tam, tam, ta. Se her. Her kan vi ha hobbykvelder, vet du. Hei. Se her. Ja, ja. Ikke se på det der. Det er tegning på en motor som jeg lager. Og så har jeg jo så. Da hengt opp bildet da, som klekk varsel og fare, Ford Rust, og... ja, nå holdt jeg på å si noe, men vi har jo en grønn traktor, så jeg får ikke prate om det. Se her, ja. Det er favorittraktoren dine på veggen. Nei. Jeg skal vise deg favoritter. Se her, jeg har bildet til deg på veggen nå. Nei, det er det. Så har vi peis, fordi at, ja, som sagt, vi begynner jo å få det kaldt, vi også. Det er ikke så lenge før faktisk den dere skal fyres i. Men når disse folka som ser på ser dette her, så har det jo vært kaldt en stund. Der har det. Her er soverommet mitt. Nei, nei. Jo. Det er mitt. Nei, dette er mitt. Jo, det er mitt. For nå har faktisk en Roger fått eget soverom, og det setter jeg pris på. Så her skal han sove. Så her, ja. Til vi har fått dobbelt seng, så nå kan du endelig ta ned i Olga heim. Du? Nei. Men her kan du gjøre nummer to. Så her, du. Så jeg vil si at vi har fått ut et veldig oppegående fint hus, altså. Ja, det får han si. Ta alt noe dører her, ja. Og så var jeg litt gæren, da. Og så kjøpte jeg en ny TV-8-hus. Det er sånn her. Kan vi få med svære? Kan vi få med svære? Så dette er virkelig innenfor. Og så en liten kul touch-ting til. Vet du hva det er, Roger? Nei. Se, du har skjerm på kjøleskåpet. Nei, så typ på den du. Det er litt feil plass da. Det står fortsatt på Wyoming. Jo jo. Det tar litt tid for å oppdatere seg sikkert. Ja. Så det, ja, nei, jeg liker det huset her. Dette er, her skal vi virkelig trives og bo. Å, du holdt på dette ned skråningen der, Frank. Hva gæren du er. Så kan vi ta, vi får gå vegen da. Så skal vi gå over gårdsdrift, Thor og Roger. Se her. Her er en liten slekk hjortekalv. Sprang opp han da. Du hadde hatt døra, så den ikke sprang inn i huset selv. Ja, ja. Bra. Se her parkerten her, ja. Vi får ta en Brutus til slutt da. Ja. Ja, når vi kommer til fjøs, så er vi jo ikke så veldig
som jeg sa i stad. Dette er noe vi liker å bruke, så beklager, de kan kjente å se dette fremover. Men så her, nyoppussa, gammel, fin Jondyr 710. Har du kjøpt det i det? Ja. Jeg fikk den så billig, så jeg tenkte at dette må jo være en fantastisk foringstraktor. Ja, han var tøff også, han da. Ta hopp på. Hei. Du. Får du plass av Frank? Nei. Jeg tror det er bare et sete, ja. Ja. Så der kan en blomsterpiken Roger sitte på mens en Thor kjører traktor. Kan vi hente posten og sånn? Åja. Her har vi virkelig fått ut maskinen denne gangen da. En Merlo. Se på den. Den er kjempekul. Det er vel den var jo kjempetøff. Ja. Denne kan vi bruke til alt. Man kan faktisk bruke den som en traktor. Så den er nice. Ja, det kan du jo. Jeg mener du hukser at vi ikke har noe inni her? Ja, det stemmer. Vi hadde ikke noe oppe. Eller? Vi går her. Det er kjappa. Vi går til oppa. Au! Sånn. Nei. Ingenting. Det eneste vi har her er stort nok til å kunne ta en låvedans. Der var det. Så det er bare å dra fram fela. Skal jeg en Frank danse med? Høy, så hat du da, siste mann ut. Det var bra. Her er det litt veger da. Dette er et gammelt gårdsbruk, så det har da vært litt forskjellig opp gjennom tiden. Steinmur, tydeligvis. En av henne i alle land og rike da, sprang med nesten en, du hadde en slags fordømme, det er dyr. Her, vet du, der slår maskinen vår. Tam, tam, ta! Her er utstyrshimmelen. Som har fått hos Bauer Møkjatank. Her er med utstyr, rumballepakker. Diverse for gras og høy og greier. Litt plog og herv og... Faktisk, se på den såmaskinen vår, sa. Nei, se på den. Gammel fjert, så denne kan du faktisk dra bak på den Jondi. Ja. Her har vi da litt traktorutvalg. Her har vi en Fiat 8590. Også har vi en 8090. Bakhjulstrekker. Den er kul. Den er grom. Det er veldig tøffe traktorer. Så har vi skurtresker, type Bison. Med hydrostatdrift, den har vært der. Er en kjempekul sak, og så fører en tøff lyd deg inn. Tøft. Så denne skal ikke han jo ganske kjapt bli kjent med, faktisk. Og så har vi han der Roger Skrue da. Her er nye innkjøpet hans. Hehe. Det er tøft den. Yes. Litt ploger og dritt, ja. Det var det jeg pratet om i sted. Her har vi noe man kan faktisk da kjøre det jeg pratet om, dritt. Få det ut på jordet, skuffer og pallgafler og det som måtte til. Og så der. Vi har samme kloa. Det har vi. Hvor er piggen vår? Piggen? Ja, vi hadde rumballepigg også med, da. Ja... Men finner sikkert at ei eller annen lurs da. Ja, det tror jeg at men, vi gjør. Tiden våres når vi skal gå gjennom, ja, men vi trenger jo egentlig ikke akkurat holdes på streket i dag. Vi kan springe litt. Her har vi silo, ganske stor, og det er jo på grunn til at vi skal jo ha en gris, så vi må ha en plass å kunne ha inn alt vi skal høste inn. Så det er jo kjekt. Det er ikke dumt. Og hvis vi da går tilbake, og så ned her. Her har vi silo for mjøl, det kjenner vi alle til. Skur som vi kan ha diverse sekker med produkt. Dieselfat. Dette er fylt opp, vet du. Ja, 5000 liter med diesel, så jo kan vi kjøre med.
Og så har han Roger handlet lastebil da. Jaha. Han var på Finn og var dyr. Brukte mye penger du da? Verste, dette er vi kjent med, så dette er ikke noe vi trenger å gå gjennom nå egentlig. Nei. Du er kjent til å forstå det. Og så har vi fått ut maskintrallet da. Den er det du som har kjøpt. Den er det jeg som har kjøpt, ja. Denne der skal vi bruke til litt smådiverse, men han er ikke helt god. Ja. Nei, han er, det er noe rart noe med. Ja. Men det med kan vi ta når den dagen kommer, kanskje vi får noen humoristisk innblikk da, på ting som skjer. Det kan nok hende. Så må vi springe videre. Vi har mer vi skal se på i dag. Ja, vi har Junkari henger med og stod bak skuret denne. Ja. Her var det fortsatt dyreparken og ko. Her er det da grisehus, gammelt, dette er som sagt, dette er et gammelt gårdsbruk, så her er det noe som bør lage for hånden en gang i verden, men altså ikke noe som er kjøpt, dette er selvlaget, så vi bruker det vi har. Ja. Her har vi sau, det vi er laget ifra gammelt også, han ser jo det, og det vi er greit. Som sagt, vi bruker det vi har. Ja. Så, det er alt litt til før vi er ferdig. Bare følge på, karer, så godt ikke kan. Ja da. Det er litt slik springing på en tor i dag. Se på den! Se på den! Fortsatt med spa og spett da, for jeg skjønner at du kommer til å klare å sette fast den og du, Roger. Så går det ned her. Jeg skal prate med deg en dag, det regner, jeg tenker. Hallo. Så her er det over brua. Så her kan vi stå og kaste småstein på en Frank når han kommer med lastebil. Jo, du kommer til å sparke oss i revan da. Ja, det. Så her, hva er hun Roger skal drive med? Vi skal drive med rakfiskproduksjon med det. Hahaha. Så her er det faktisk som vi skal drive med fisk. Det er ingen tull, altså. Så her skal det... Det er helt sant, da, ja. Ja. Så her skal vi drive med fisk. Det blir jo ikke rakfisk, da. Men fisk er da fisk. Det skal bli moro. Jeg gleder meg til vi skal sette i gang dette her og faktisk se fisken og flekk. Ja. Så er det jo litt beger og nettverk her, da. Du kan velge å kjøre rett over plassen. Ellers så har vi en veg her. For her render vatten ut i en dam ifra fiskedammen. Mm-hmm. Og så skal vi se. Her er skogen til meg og Roger. Denne her, den skal vi tynne ut. Eller, når vi er ferdige her, så er nok denne så godt som uthøgd, tror jeg. Det vil jeg nok kanskje tro, ja. Fordi den fiskeproduksjonen vår, den krever pall. Så paller, det skal man ordne selv. Så her, vet jeg ikke han, her er det palleproduksjonsbygning. Og tynner, faktisk. Er ikke det? Jo, barrels and pallets. For yes. Tynner trenger vi også. Det er til både med fiskemat og litt kort, da. Ja. Så for oss alle nå, så er det faktisk ganske kort tur ned på felleskjøpet. Det er rett her. Ja. Så her blir det ikke slik at vi må kjøre så veldig langt, da. Og det er jo egentlig greit. For det er som regel mye skade på utstyr oppe hos Meon Roger, så det er godt at det er kort vei ned. Ja, det er jo greit at det er kort vei ned når du kjører i filler. Ja. Det var du som står for det, da, ditt slags... Ja. Nei! Krutthøl. Nå kan springe her nå. Her er jordet vårt. Vi skal gå over litt slik diverse koslags jordomegg, da. Det er ikke så mange, faktisk. Ja, ja. Man kan jo egentlig ta opp padden, da. Så topper jeg opp her. Eig jordenummer 1, 11... 31, 35, 32, 40, 36, og 25. 25 har litt morosannheter, men det skal vi ta seg av. Mm-hmm. Og det jordet som er lengst unna, det er jordet nummer 4. Det er helt
på andre enden. Så der kommer den maskintralla inn. Og hvorfor man skal bruke slett den, for det er jo det skjønner de kan jo. Det er jo en skrutresker og litt små diverse som skal fraktes. Ja, 28 og 23 med jeg med. Så vi har mye å ta da, faktisk. Så vi kan blomstre på alt vi vil. Sprang rett opp der, ja. Det gjorde du. I følge etter, ja. Det er bra det. Så nå tenker jeg det, når vi brukte akkurat en halvtime faktisk. Så da ble det ganske greit lell da. Ja. Så det var ikke noe produksjon eller givende episode, men nå er det ikke altså kjent med nye plassen. Og her, altså jeg har jo søtt og gledet meg skikkelig til å kunne spille inn her. For dette her er et av mine slike ikoniske map som jeg har ønsket å ha tilbakesatt over lengre tid. Eneste egentlig jeg mangler å kunne få inn at nå og bruke RPFS22, det er Drummond Farm. Ja. Hvor var det til det ene, Roger? Og du kom der, du, ja. Ja, gikk vegen jeg da. Gikk vegen du, ja. Sånn. Nei, så her skal det bli ordentlig da. Med å kunne lage mat på helt nytt kjøkken. Og så her, vi har fått hus kaffemaskin. Åh, ny mikro. Da, ikke noe mikrosølt. Jo, jo. Vær så god. Har du kaffe? Takk, aha. Nei, så jeg tenker det at noen skal med... Nå skal vi sette oss ned, holdt det på å si, vi skal lage oss middag, slike ting. Vi er ganske sliten og trøtte til turen. Sitte ut til kvelden, skravle litt, legge litt planer. Hvordan skal vi legge an løpet fremover, og hva er det vi skal konsentrere oss først om, og slike ting. Men jeg tenker da at ettersom det er så mye avlinger som er oppe og klar, så starter ikke dette ballet denne gangen her med slåmaskin, det starter nok med skurtresker. Ja. Så slipper de ikke å tenke på da at ja, nei, men det blir vel så sist gang at de ikke skal lage kyrmat først. Jeg tror faktisk den første dyret som kommer til å komme oss med om Roger er gris. Mm. Tenker jeg? Ja, jeg tenker litt i den retningen, ja. Så, nei, så det blir bra, men i hvert fall en ting som er sikkert da, at det kommer til å bli uhørvelig mye moro. Vi har, vi har mye på agendaen, mange planer, og det skal utnyttes maksimalt mappet her nå, på like linje som vi gjorde på slutten på Ellengratt, for der hadde vi skikkelig stålkontroll på det meste, og vi produserte, og ja, nei, det var bare moro. Mm. Så det, nei, men da, som sagt, vi ordner litt utover kvelden, og så se oss med til en frisk oppstart neste gang vi kan se det usatt, og da får vi se da. Jeg tror nok det er en Roger som skal kjøre skurtresker, og så skal jeg dra frem kameraet mitt, og ja, blir det bra bilder. Så det, nei, men da skal Rogeren få lov til å si ha det. Ha det bra, folkens. Yes, yes, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra.